samarbeid med The Crystal. De har da vært så snille og tilsett meg 4 produkter. I dagens video så skal jeg ikke bruke alle, for jeg får 2 forskjellige masker, så jeg vil komme en til video på en måte med den andre masken. Men i dagens video så tenkte jeg å teste ut The Crystal sin Beauty Ghost maske. Og The Crystal sitt nye produkt som er sånn der cleansing skum. Jeg kommer også til å bruke deres fuktighetskrem, eller ja, krem i hvert fall, som heter litt som facial cream til slutt. Jeg tenker at vi egentlig bare kan sette i gang med å teste produktene. Vi kan starte med det som er steg 1, og det er å bruke The Crystal sitt Clear Spot Whistler Cleansing Foam. Det er da et mildt renseskum som fjerner sminke og renser i huden, uten å forstyrre hudens egen pH-balanse. Så man skal starte med den her og fjerne sminka som det står at man kan gjøre. Jeg har også et ark der det står mer detaljert, og der står det egentlig ganske mye av det samme, bare at den løser opp sminke, overflødig oljer, urenheter og forurensning som ligger på huden. Det fungerer for alle hudtyper, og hudbarrieren og pH-balansen beskyttes. Jeg vet ikke hva det betyr, men det er sikkert bra. Jeg må huske å ta på meg mitt The Crystal pannebåndaktig greier før jeg begynner. Jeg vet ikke om man får kjøpt det, men jeg vet at man får det i hvert fall med når man samarbeider med de. Klær ikke sånn her bånd, så ser jeg sikkert drit rar ut nå. Så ingenting om at det var dristende, så jeg tenker at jeg bare kan ta, vet ikke hvor mye, 2 pump eller noe sånt på hånda. Så kan jeg egentlig bare begynne å massere det her inn i huden. Tror ikke jeg trengte så mye, men altså, bedre med for mye enn for lite, så gjør det bare jeg. Jeg ser allerede at sminka har kommet av på hendene mine litt annet i hvert fall. Jeg vet ikke om jeg har fordelt det hjem til ansiktet, men da tar jeg bare mer. Nå tar jeg bare vekk restene på en sånn klut, og drar av sminkene, og det kommer av sminke på siden, sånn. Nå dro jeg av mest tilbake av sminka. Det er bare litt sånn, det er ikke så lett å komme inn i sånne små koker med klut og sånn, så jeg kan måtte gå over med en sminkserviett. Nå er det over til det produktet jeg er mest spent på alt, og det er deres Beauty Ghost maske. På pakningen så står det Beauty Ghost, den originale næringsmasken, med stabilisert oksygen. Denne peel-off-masken inneholder høye konsentrasjoner av dypvirkende ingredienser. Masken gir intens, langvarig og effekt, og gjør huden stram, glatt og frisk. Ristes godt for bruk, 30 sekunder. Og så skal man ha et jevnt lag, massert i liksom hele ansiktet. Unngå øynene, hårfeste og øyebryn. La masken virke i 25-30 minutter til den er helt tørr. Dra deretter masken forsiktig av, skyld eventuelle rester. Bruk minst 1 gang i uken for optimalt resultat. Hvis det sånn er ut, helt hvit, gleder meg veldig mye til å teste den ut. Og maskeristen 30 sekunder for bruk. Det er liksom helt hvit, jeg gleder meg skikkelig mye. Jeg tror jeg bare tar en del her. Vent da, ikke den konsistensen. Og massere den inn da. Og jeg har hørt at laget skal ikke være gjennomsiktig, det skal være hvit, så her er det alt for gjennomsiktig. Føler at denne masken trenger du en del produkt på da, hvis du skal liksom massere den på den måten og alt. Vet ikke helt det. Oi. Jeg klarer ikke å ta på alt som man skal finne med hendene, som jeg har sagt. Altså, det går ikke. Oi, unngå hårfeste. Tar det opp i bryna. Smart, ja, ja. Bra jobba, Celine. Bra jobba. Oi, håret mitt har klistret seg fast her også. Ja, vær ikke så flink til å legge jevnt lag jeg da, men det får jeg bare øve meg på. Jeg tenkte bare la meg tørke. Jeg tror at det er alt for tynt lag til at det skal funke, og pile opp og sånn. Nei, vi kjører på med å fylle inn litt inn, og ta litt sånn tjukkere lag. Bare med høyre hånda, for det blir litt lettere. Litt bedre lag der i alle fall. Sånn, nå tror jeg vi ses ferdig. Har den på 25 minutter til en halvtime til den er tørr, og så kommer vi tilbake og... Så nå har masken sittet på i sånn en halvtimes tid, og nå tenkte jeg å dra den av. Snapchat som speil på telefonen. Altså, masken gløder i seg selv, og jeg tror jeg kunne tatt litt jevnere tykt lag som man egentlig skal enn jeg har gjort, fordi at den er litt ujevn, men det går bra. Jeg elsker den lyden når du river ansiktsmasker. Jeg skal bare prøve å få løsne hele veien ned før jeg gjør noe. Da var denne masken her tatt av. Huden føles dritmyk, altså føles ut som en babyhud. Jeg ble veldig irritert i hudene da, jeg ble veldig rød, men altså, det går sikkert vekk etter hvert. Ja, jeg bare fikk veldig, veldig mye i hudene, og jeg synes det var veldig deilig.
Til slutt så vet jeg bruker Eddie Kristo sin Lipsum Facial Cream. Det er i hvert fall en rask, absorberende, regenererende og næringsrik ansiktskrem. Den har huden synlig, glatt og silkemyk. Kremen kan påføres på et rent ansikt på morgenen og kveld. Eller når det er behov for ekstra velvære. Brukes hver dag for optimalt resultat. Inneholder ingen parabener, ikke test på dyr. Den her er ganske drøy i bruk, så etter mine erfaringer så holder den et pump til å starte med, så kan den heller bare påføre mer etter hvert. Og den her bare masserer du inn i huden. Og jeg elsker denne kremen her. Den her bruker jeg jeg kan ikke akkurat si at jeg bruker den hver dag, for at jeg ikke alltid husker det, men jeg bruker den noen ganger i uka i alle fall, og synes den er veldig, veldig deilig å bruke. Dette var egentlig denne videoen der jeg testet ut disse to produktene her, og jeg brukte også den kremen her. Videoen er i samarbeid med Eddie Kristo, som jeg sa, i starten, håper jeg. Så annonser jeg alt det der igjen. Veldig fornøyd med samarbeidet mine med de, og det kommer også til å komme en video med den svarte masken, og jeg testet den før. Link i beskrivelsen, og jeg kommer til å si mine meninger om den, hva jeg synes om den nå, og jeg vil også oppdatere dere på hva jeg synes om den her. For den kommer også til å bruke. Oi, holdt på å miste den på gulvet. Men veldig fornøyd med produktene. Jeg har ikke testet ut den her særlig mer enn det jeg gjorde nå. Men jeg synes man fikk veldig deilig myk hud av den. Og jeg er veldig, veldig fornøyd med resultatet. Og det var veldig gøy å bruke og rive av. Og ja, særlig opplevelsen med den masken var bare veldig gøy. Skummet var overraskende bra. Og altså, jeg anbefaler deg å bruke det her som en duo. Bruk den her til å rense eller ta sminka før du bruker masken. For å få et bedre resultat. I hvert fall, hvis dere har likt denne videoen, så husk å gi en tommel opp. Så snakkes vi i neste video. Ha det!